Takk, president. Tillat meg å stille følgende spørsmål til samferdselsministeren. I EU sin hvitebok for transport omtales et sentralt nettverk av transportkorridorer for gods og passasjerer. Det beskrives at informasjonsteknologi i vid omfang skal iverksettes på all TNT-infrastruktur med formål å forenkle administrative prosedyrer, oppsporing og lokalisering av gods og optimalisering av godsstrømmer og tidsplaner, altså såkalt e-frakt. Hvilke planer har statsråden for den norske implementeringen av e-frakt? Statsråden Kleppa. Representanten Halleraker tar opp et tema som kommer til å bli viktig i året som kommer, nemlig hvordan vi kan dra nytte av ny teknologi. Det er også tema i den såkalte hvitboka om framtidig transportpolitikk i EU som nylig ble lagt fram. I Europa er e-fraktløsninger blant annet tenkt å bygge opp under tankene om et sterkere indre marked og gi bedre e-frakt. Å gi bedre e-frakt er basert på moderne informasjons- og kommunikasjonsteknologi. Målet er å få til en flyt av informasjon som er billigere, mer presis og mer pålitelig enn det som er tilfellet i dag. I hvitboka er det nevnt at e-frakt bør oppmuntres ved å kreve at slike løsninger må nyttes i det såkalte TNT-nettverket og gradvis innføres i hele transportsystemet. Jeg er i stor grad positiv til de forslagene som er nevnt i denne meldingen, bl.a. det framtidige internasjonale samarbeidet om e-frakt. Innføring av de ulike e-fraktløsningene vil i hovedsak være en oppgave for aktørene i transportmarkedet. Det er de som primært skal bruke og dra nytte av dette, og flere virksomheter her i landet har alt tatt i bruk avanserte elektroniske løsninger. Det er viktig framover at både offentlige og private aktører tar i bruk løsninger som gjør at de ulike systemer kan i hermetegn snakke sammen. Uten felles standarder får vi ikke et system som henger sammen. Regjeringen vil legge til rette for at e-frakt blir videreutviklet på en effektiv måte, bl.a. med å sørge for å bygge ut infrastruktur. Da tenker jeg særlig på, i denne sammenheng, elektronisk infrastruktur. I tillegg er det vår oppgave å sikre utvikling av ett regelverk som regulerer og støtter bruk av slike system. Vi er opptatt av å utvikle og bygge kunnskap om dette området, slik at vi ikke blir hengende etter. Alt dette er vi godt i gang med. Det kan nok til tider tenkes at vi fra norsk side føler at dette går noe sent, men her må vi gå i takt med andre land. Representanten Halleraker kjenner selvsagt ellers til det kraftige løftet denne regjeringen har fått til når det gjelder infrastruktur. Det tror jeg vil vise seg å være framtidsrettet og et grunnlag for effektive transporter. Så deltar vi også med å lage felles standarder og retningslinjer for trafikkinformasjon, eksempelvis i forbindelse med implementeringen av det såkalte ITS-direktivet. I dette arbeidet er det mange norske aktører som er med, både for å gi fra seg kunnskap, men også for å ta med seg kunnskap tilbake til Norge. La meg også nevne at e-frakt har vært et tema i EU sitt 7. rammeprogram for forskning, der Norge deltar. I Norge har vi forskningsprogrammet SmartTrans, som Samferdselsdepartementet er med å finansiere gjennom Forskningsrådet. Så i sum så har det her blitt gjort mye på dette området. Ja, president, jeg vil gjerne ha et tilleggsspørsmål. Jeg takker for svaret og oppfatter vel at statsråden da uttrykker seg positivt om denne ordningen, og at man vil tilrettelegge for det som skal vi si, et myndighetsansvar for at en sånn funksjon skal kunne virke hensiktsmessig for aktørene, både med hensyn til regelverk og standardtilnærming, og også i forhold til utstyr. Men det er også riktig som statsråden sier, at dette implementerer jo også andre direktiv, for eksempel ITS-direktivet, som jo i hovedsak er et teknologidirektiv, som markerer en overgang fra veikantteknologi til mer satellittbasert teknologi på sikt. Og det er klart, det vil jo også ha en alvorlig implikasjon på et e-fraktsystem. Har norske myndigheter noen tanker om hvordan vi skal håndtere det? Statsråd Kleppa. Altså her kreves systematisk arbeid på
flere områder, både innenfor TEN-T-nettverket, som ikke er endelig definert ennå, verken i EU eller i Norge, så vel som i forbindelse med ITS-direktivet og på annen måte. Det viktigste vi kan gjøre, det nok fra norsk side systematisk arbeid der vi aktivt deltar i de fora og i de arenaer som finnes på dette området. Det som viktig, det altså at vi utvikler oss i lag med andre land. Dette jo områder der vi skal være svært forsiktige med å utvikle egne norske standarder og løsninger som ikke kan der vi ikke kan snakke med systemer i andre land. Øyvind Halleraker. Ja, takk, president. Jeg takker igjen for svaret. Og statsråden sa i sitt første svar at man fra norsk side av og til følte at EU hang litt etter. På en del områder så jeg av en annen oppfatning. Jeg synes EU faktisk på offensiven, særlig når det gjelder å utvikle nye teknologisystemer som går på innovasjon og ta i bruk ny teknologi, som vi nå nettopp har omtalt spesielt direktiv i forhold til. Men også på konkurransepolitikk og konkurransenøytralitet så det jo et direktiv som faktisk griper inn i dette, og det jo Eurovignett-direktivet, som altså skal sikre at transittransporter får lik konkurranse. Hvordan ser statsråden disse tingene i sammenheng med både ITS og dette som nå står i hviteboken? Statsråd Meltveit Kleppa. President, for det første, la meg ikke ha sagt at EU henger etter, men la meg si at, og jeg tror heller ikke jeg uttrykte meg på den måten, men jeg sa at vi kan til tider føle at det går noe sent. Og det jo, president, fordi at her altså både 27 land, og her flere i tillegg, som skal snakke sammen og utvikle felles standarder, fordi at en til sammen her skal kunne kommunisere best mulig, enten det elektronisk eller på annen måte. Når det gjelder Eurovignett-direktivet, så har jeg ikke noe nytt å melde i dag, men det jo slik både med TEN-T-nettverket og med Eurovignett-direktivet at vi vet at det betyr mye for Norge, og vi opptatt av å få til gode løsninger.